Halleien, ja. Ja, i dag er vi kommet på Beffen. Og det er vi fordi at jeg har lyst til å fortelle om transport på kryss og tvers på Vågen i gamle dager. Og det som handler om byens flyttmenn. Og hvorfor er vi da på Beffen? Jo, for Beffen, de overtok rollen til byens flyttmenn etter hvert. Flyttmennene holdt på egentlig tilbake til middelalderen og helt opp til, ja, egentlig til langt opp på 1900-tallet. Men i 1893 så kom da Bergen elektriske fergeselskap, det er der vi har navnet Beffen ifra, og overtok mye av virksomheten til gamle flyttmennene. De var den tidens rett og slett taxisjåfører. Frem til slutten av 1800-tallet så manglet byen dypvannskaier, og gater og veier i og rundt Bergen var også svært dårlige. Ja, så dårlig at den besøkende greve Bedemar, som besøkte byen på begynnelsen av 1800-tallet, forteller at brolegningen er slettere enn i noen annen betydelig stad i Norden. På grunn av dette da, så hadde robåten og flyttmannen, eller roeren, da blitt nødvendig for å frakte folk i land fra ankomne skip, eller for å forhindre at bergenserne ble skitten av å labbe rundt i byens gater. Og flyttmennene, de måtte da ha en bevilgning fra myndighetene. Og det var ofte eldre sjøfolk da, som av ulike årsaker var kommet i land fra sjølivet, som da ble flyttmenn. Men vi leser også ofte om både fisker og striler som arbeidet med å flytte folk. Ja, som et kuriositet så kan jeg jo nevne blant annet at Jonas Rognalsen Sletten, som ble dømt til døden etter strilekrigen i 1765, ble flyttmann i Bergen etter benådningen. Og gjennom århundrene var flyttmennene et viktig innslag i bybildet, og omtales det også selvfølgelig av byens store forfattere. Så som Holberg forteller for eksempel at travle bergenske gondoliers eller fløtmenn kaproe med hinhanden for å komme først. Og Sagen av Foss forteller 100 år senere at Bergen har like som Venedig en mengde gondoliers der nære sig ved ferdselen på byens våg. Ja, flyttmannen var jo en bergenser. Han var jo så mange bergensere kjent for den kjappe replikken. Da den bergensfødte dikteren Johan Sebastian Welhaven besøkte Bergen i godt voksen alder, spurte han da flyttmannen om bergenskjæringene var like sladderferdige som tidligere. Nei, var svaret. De er blitt mye bedre nå siden deres mor døde. Så det vi ser bak oss nå, det er jo rett og slett en gammel flyttmannsstue. Eller når sånn skal sies, det er rekonstruksjon av en gammel flyttmannsstue som ble slått opp her på Sakken på begynnelsen av 90-tallet. Fordi at flyttmennene, som sagt, de var jo på en måte byens drosjesjåfører. Og fra 1870-årene så ble det satt opp sånne flyttmannsstuer da, på alle de viktigste plassene som de hadde sine båter liggende. Disse husene var det utstyrt med bjelle, slik at man fikk varslet flyttmenn om behovet for transport. Og det var nok ikke fritt for at bjelle også ble et kjærkommet objekt for byens jævelunger. Det var mange en tjuagutt som beinfløy for å komme unna en rasende flyttmann etter å ha ringt med denne her bjell bare sånn på jævelskap, som vi ville sagt det. Ja, Sukkerhusbrygget var en av de faste flyttstasjonene i byen. På midten av 1800-tallet var det for eksempel hele 14 flyttmenn som holdt til her og så tok passasjerene med både på nødvendig frakt eller på lyst, eller det som på bergensk ble kalt for plasserturer. Fra fransk plassir. Ifølge en trafikktelling i oktober 1916 var det faktisk 3000 personer som daglig tok fløtt mellom Damsgård og Møhlpris. Det er jo ganske mye da. På grunn av denne transporten, så all transporten prøvde man å modernisere, så i 1893 søkte derfor ingeniør Jakob Trompi konsesjon om å drive elektriske ferger i Bergensområdet. Magistraten støttet søknaden for å få en hurtigere, bekvemmere og billigere kommunikasjon på Vågen enn den flyttmannsinstitusjonen frembydde. Ja, dette skjedde selvfølgelig ikke uten protester fra byens borgere. Vi er i Bergen, må dere huske på, som da reagerte på at flyttmennene, som da var utslitte sjøfolk, ble berøvet sin levevei for en pengespekulasjonsskyld.
I 1938 var det bare 8 flyttmenn igjen på Vågen knyttet til Tollboden, Holbergsallmenning, Festningskaien, Sandviken og ved Sukkerhusbryggen. Og ved krigens slutt så var det kun 2 flyttmenn igjen på Vågen. En av disse, Isidor Antoniazzi, fikk avslått søknad om å få drive med motorbåt og ga derfor opp. Og den siste flyttmann med robåt ved Vågen var Hjalmar Hermansen, som bodde i flyttmannshuset på Holbergskaien frem til 1959. Men ja, flyttmannsvirksomheten vedvarte vel likevel en stund da med motoriserte flyttmenn. Og den siste var nok båten gikk i, ja, jeg tror det var 31.12.1968 fra Sukkerhusbryggen.